glitrende Oslo Central Station klar til å åpne luke 12 I sin julekalender. Der! 12. desember! Smykkekunstneren Louise Nipier fra Bærum en av kunstnerne som har fått dekorere juletrær på fasaden. Egentlig det vel litt sånn samfunnskritisk da, fordi jeg begynner med en litt sånn slank form. Det trekanttreet som da blir fetere og enda fetere. Og det på en måte for å fortelle litt om hvordan vi lever I overflodssamfunn og kjøper inn alt for mye mat som vi kaster. Og så denne siste treet mitt da, nummer 4, den da som dere ser et skelett. Som da en sånn reminder til alle, liksom, på alle de som sulter I verden og kanskje man skal donere litt penger I julen til julegave til ukjente, Røde Kors eller ja. Noe sånt. Du redd for at noen skal komme og plyndre trærne dine også? Ja, tenk det du. Magne sa det faktisk til meg, at egentlig burde jo alle trærne deres bli plyndret, fordi jeg jo like verdifulle alle sammen. Så han var veldig diplomatisk på det, men det noe med når det henger penger på et tre da, så det sier seg selv at det må jo bli plyndret da. Hvordan pynter du ditt tre hjemme? Veldig tradisjonelt I bare sølv og glasskuler og sånn. Så treet jo så vakkert I seg selv, så jeg skulle ikke tro at jeg syns det når du ser hva jeg har gjort med disse, men jeg syns faktisk det, at juletreet veldig nydelig.